Inumaan tiksee malee kuulatoo ashuufee baddaa loon hin gaabbisu. Inumaan rafee malee yaalamii tokkummaa dhabuu namarra abbisu. Allayyaan allayyumaa maaltu allayyaan. Førsklare. Og velkommen til Norge. Og I dag så skal jeg lære dere hva menneskerettigheter betyr I dette landet. Velkommen. Menneskerettigheter rettigheter som tilkommer mennesker uavhengig av kjønn, klasse eller etnisitet. Det vil si, det menneskerettigheter som vi alle har som et individ, uavhengig av om det mann eller kvinne, om det fattig eller rik, om vi svart eller hvit, om vi tilhører forskjellige religioner, om vi kommer fra Norge eller andre verdensdeler. Gjennom menneskerettigheter løftes grunnleggende verdi fram, som et stat må respektere og sikre av hensyn til enkeltindivid. Menneskerettigheter ble et viktig tema på den internasjonale arena etter andre verdenskrig. FN ble opprettet i 1945, og i 1944 vedtok FN verdens erklæring om menneskerettigheter. Jeg skjelver innimellom, fordi jeg en ny lærer. Beklager for det. Altså, menneskerettigheter handler om rettigheter til livet, rettigheter til sikkerhet, frihet fra tortur, rett til privatliv, vern om diskriminering, tanke- og religionfrihet, ytringsfrihet, rett til arbeid, helse og velferd. Både sivile og politiske rettigheter og økonomiske og sosiale og kulturelle rettigheter omfattes av menneskerettigheter. Har dere noen mer spørsmål om menneskerettigheter? Har dere forstått det? Ja. Ok. Takk for meg. Fikk du med deg? Ja, men jeg får det ikke med. Merker du den store forskjellen på hvordan vi passer rettighetene til folk her i Norge? Jeg passer det til meg. Jeg ingen gull å beskrive det. Det helt forferdelig. Det finnes så stor forskjell mellom vårt land og i Norge. I Norge like rett til å si hva de vil si. Og når de vil si det, hvordan de vil si det, uten at en regjering skal komme og si dette er ikke lov. Det er ikke slik i vårt land. Det er ikke sånn i vårt land. Hvordan er det? Altså, det er så lite så, altså, det er lite i media om hva som skjer der nede. Hvorfor? Ja, de vil ikke gå det på det. De vil ikke se på andre verden. De vil bare bruke vold mot mennesker. De dreper. Hvis du viser din misnøye med regjeringen, da blir du drept. Fordi du viser din misnøye med regjeringen, da du blir drept. Det er bare det. Men jeg skjønner ikke at Norge står for amnesti, altså da skal de passe på rettene til folk. Du ser hvordan det er i Norge. De passer på, da mener jeg liksom, hvorfor kan ikke du stå for det? Det er nede i stedet for å støtte regjeringen. Ja, det som får meg til å bli sint. Skjønner du hva jeg mener?
Hvorfor ser de ikke på Norge som andre som demokratiske länder? Det gjorde vondt. Jeg så I går, det var en demonstrasjon. De drepte folk. De skyttet barn, skoleelever. Ja, men var det en fredelig demonstrasjon, eller hvorfor kan det Det var bare en fredelig demonstrasjon. Hva gjelder det? Hvorfor? De vil ikke si, du har ikke rett til å si. Du har ingen rett til å si noe. Så det vil si, du har ikke lov å uttrykke din misnøye, misfornøyd, du har ikke lov å si noe. Du må bare leve undertrykt, det det som skjer der nede egentlig. Ja, der kan du ikke snakke om sånn. Ja, det ikke slik da. Du var veldig langt borte, man. Men for det så lite, folk vet så lite om det, det derfor. Vet du hva? Det blir en demonstrasjon I morgen. Der vi får se hvordan det blir. Vi skal følge det på TV, på internett og på Jeg håper det kommer på TV. Ja, vi får se det. Jeg vet ikke hvordan det blir, men det kommer til å bli forferdelig. Kom igjen, mann. Ajechan, Baratota, Adabatu, Ajechan, Motoroto, Obbortaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii baattate malee roorroo ormarraa dhufte roorroo diinarraa dhufte maaltu namaa dhoo abbaan dhoowwata malee maaloo biyya ormaa adhaquun naman dhibu galuun nama dhibaye biyya ofii yagaaddisa garbuu aduun naman arguu jaran caamsaa dhufta moo birraa ayyaasa wileenkoo saayya no borii